Hvis vi har mulighet til det. Det var litt dumt at Moskva tok den der. Men ja. Den i hvert fall. Og så skal vi se her da. Hvem? Vi får ikke med oss en skit. Hvorfor ikke det? Poland does not have all Norway any favors. Ok, vi må ha 10 favor for å få dem. Ja, Sverige blir heller ikke med. Og jeg har ikke noe claim. Nei, jeg har bare satt det som en provins som jeg ønsker, men jeg har ikke noe claim igjen. Så det må vi ordne med en gang. Så klemmer vi også Nord-Jylland fra Danmark. Sånn. Bare sånn at vi har litt claims. Så setter vi Novgorod som rival. Så skal vi sette de andre etterpå. Behøver ikke sette alt. Det står her at vi går ned i sånn... hva det heter, power projection. Problemet er at vi har allerede null, så selv om vi går i minus, så har det vel egentlig ikke noe å si. Nei, Sverige gikk brøyt alliansen vår en gang. Why? Trust. Norway and Sweden consider this. Ja, det er akkurat det jeg prøvde å unngå da, å bli han i konflikt med Sverige med en gang. Ikke i konflikt, men altså at vi blir uvenner med en gang. Åh. Nei, det er ikke noe vis å improve relations da. Er vi... Ja. Kanskje vi skal prøve å bli venn med danskene igjen da? Jeg tror det er egentlig lurt det faktisk. For jeg tror det er en større sjanse for å få bli venn med danskene igjen. Og da ble de en bra alliert mot Sverige. I tillegg så må vi prøve å få... Det var litt dumt da at jeg hadde en claim på Nord-Jylland da. Var det noen stor påvirkning på... Nei, det har ikke noen stor påvirkning på... våre relasjoner. Det er jo greit da. Skal vi se. Da må vi sette Sverige som rival. Fordi at jeg vet at vi kommer aldri til å bli venner med Sverige eller så, og vi kommer garantert å havne i krig med dem, så hvorfor ikke gjøre dem til rival? Men ja, skal vi se, kanskje lage en litt større her, hvis vi tørs. Der skal vi sende ut og protect trade, og vi får litt penger. Og så må vi gjøre noe med... Vi prøver å booste stabiliteten her da, på noen vis. Conquer Cola. Ja. Vi har den missionen. Så bare gjør vi det med en gang. Ja, nei, vi kan ikke gjøre det fordi vi har ikke claim ennå. Så... Kan faktisk ha Royal Marriage med danskene ganske kjapt. Driter vi å lage... Stop Spy Networking. Da dropper vi det. Får vi se. Og så tar vi Royal Marriage. Prøver vi å bli god kompis med danskene igjen. Fordi... Ja. Vi trenger dem i en fremtidig krig med Sverige. Jeg regner med at Sverige nå har ønsket alt av Norge. Nei, faktisk, de ønsker faktisk ikke noe av Norge. Ok. Hva er det som blå? Hva er forskjell på rød og gul? Strategic utility, og så har du province of vital interests. Ok. Jaja. Har du en middels konge da? 2-3-3, det er liksom... Eh.
Ja. Nei, skal vi prøve å... Skal vi booste stabiliteten vår da, eller skal vi prøve å gjøre noe? Er det noen stor sjanse for at det blir 23 år, 24 år? Det vil bli opprør I følge det som står her. 75 år, ja, vi så å si trygg. Vi så å si trygg. Border tension mellom Norge og Norge. Vi fikk claim på Lappland, faktisk. Det også en forandring, ser jeg. Først så var Lappland hele det her. Nå har Lappland blitt delt I Lappland og Jokk... Jokkmokk, faktisk. Det måne en merkelig navn, må jeg si. Gjør den... Vi må jo ha Jokkmokk. Ja, altså. Vi må ha Jokkmokk. Gjør dem til en province of interest. Og Värmland. Sånn. Jeg har faktisk ikke så... Dårlige relasjoner med Sverige der. De bare alliert med skottene. Det bra, fordi skottene ikke noe sterk. Men dem... Moskva skulle jeg gjerne ha blitt alliert med. Og også danskene da. Men det skjer ikke riktig enn jeg trykte. Jeg alliert med... Danskene sin rival, så derfor så vil ikke han bli alliert med meg. Det dumt. Hvem skal sette som... Hvem skal sette som rival da, annet enn det vi har? Skal vi sette Skottland? Nei, vi setter Skottland. Hvis Sverige går til krig mot oss nå, så sliter vi. Vil vi slite noe jævlig? Threatened war. Du kan ta beda om å gi cola uten at det blir krig, men det går ikke jeg med på. Det regner med at de ikke gjør, for da de bare dumme. Vi skal ikke humiliere, vi skal ta cola. Så tar vi og lager en kar til. Så sender vi folk til våre som her. Så går vi til krig rett etterpå. Skal vi se på streamen da? Det var ikke så mye aktivitet, nei. Ja, ja. Nei, jeg vel ikke, spiller vel kanskje ikke det mest artigste spillet, mest interessante spillet, men det stopper ikke meg fra å streame det. Jeg liker det spillet her, jeg elsker spillet. Men så jeg skulle ta med meg ett spill på nede I, så da har det her holdt. Ja, får jeg skrive en sms. Ja. Det noen andre allierte vi kan skaffe oss da? Se
Ser noe ut som Pommern kunne ha tenkt seg å bli våre alliert. Moskva. Nei, dæven steiki. Nå har erklært Sverige krig mot dem. Og da må jeg gjøre det og så ta cola først. Take cola. Ok. Jeg skal ha cola. It's my property. Åh, man skal du må sette Sverige som du må sette Sverige som manage attitude. Ja, ja, det her ja. Du kan manage attitude. Du vil se, manage attitude. Enable manage attitude allow you to decide your country's attitude towards Moskva. If you do not have attitude enabled, your attitude will automatically bli reset. Vi vil være friendly med Moskva. Vi må også sette at vi vil være friendly med Litauen, og også friendly med, faen, det var ikke dem. Polen. Friendly med Polen. You cannot enable manage attitude for your allies. Ikke det. Nei vel. Yes. Så må vi vel spørre om... vi må spørre om military access. Og det får vi ikke av Moskva, det er dumt. Ja, ja. Men vi, så lenge vi får tak i cola, så er jeg fornøyd da. Cola, cola, nam. Spørsmålet er om du vil gi fra deg cola-halløya med en gang. Vil du det? Vil du det? Vil du det? Vil du det? Nei. Jeg må gjøre mer. Jeg må ta... ja. Jeg må ha, i hvert fall ha 10 wallscore til sammen for at jeg skal få lov til å gjøre noe som helst. Enn du da, Sverige, selv om vi er rivaler, har ikke lyst til å gi meg military access. Nei. Faen, hvorfor står du der da, Sverige? Faen, det blir jo 5... Du har 5% attrition for at du står der. Det er så dum. Det er så dum. Ah, ja. Jeg ordner seg. Ja, nei, jeg er veldig spent på hva Sverige gjør, da. Om de går til krig med meg. Jeg må rett og slett bare få... Oi, nå ble Holstein innlemmet i Danmark. Nå er Danmark litt større. Det har vært egentlig veldig greit om jeg kunne bli alliert med deg og Danmark. Kan ikke du bare bli litt godkar med Polen da, så slipper det å være et problem. Får ikke til å alliere meg med Danmark, fordi de er rival med Polen, og jeg er alliert med Polen. Det er derfor jeg må prøve å få Moskva til å bli min venn. For da er jeg sikret, da tør ikke Sverige å angripe meg. Og hvis en vakker dag så kan jeg angripe Sverige med min knøttlille hær og Moskva sin gigantiske hærstyrke. Det blir tøft. Oi. Novgorod har faktisk en liten hær. Hvor er du ferdig da? Du er ferdig dit, du. Ja, da må jeg gå tilbake og ta cola. Så ikke Sverige tar den før meg og okkuperer den. Men Moskva da, vil ikke du gi meg military access? Åh, hva da? Please være litt snill. Jeg har heller ikke på improve relations, det må jeg jo selvfølgelig gjøre. Improve relations, det er litt vanskelig å snakke enkelte ganger. Words are hard. Hard to word.
Men ja, problemet nå jo at jeg kommer ikke meg videre. Sverige blokkerer meg, og Moskva blokkerer meg. Får ikke til å ta videre. Det er så dumt. Norgråd er på faktisk å okkupere litt av Sverige. De har ikke en sjanse. De er jo, åja, de er faktisk litt større her enn meg, faktisk, men de blir jo alt for opptatt med å ta Sverige da, altså. Så det. Oi, nå er det tre stykker som skjer på. Woho! Det er bra. Og bare skriv på chatten så jeg ser hvem dere er. Hvis du ikke har, ikke får til å skrive på chatten, så må dere ordne opp profil på Twitch. Det er det dere må gjøre. Papal Relations eller Prestige. Vi tar Prestige. Kom igjen, Cola. Sett opp farta litt mer. Så er det noe mer vi bør gjøre da. Ok, nå fikk vi mer Monarch Power. Yippie! Hæ? Nei, seriøst. Død kongen vår så tidlig. Nå er vi to i minus da, og nå begynner det å bli litt krise her. Raise War Taxes, det kan vi gjøre, så får vi litt mer inntekt. Sånn. Vi må vel egentlig booste litt her da, for å få så det ikke blir noe opprør. Nå er stabiliteten lav. Men hvordan leggvann? Nei, dæven steike. Nå følte de med, nå tok de faktisk og knuste tærnen min. Hva holder på med, Sverige? Nei! Tror jeg må lage en type te. Faen at vi har vært knust så gærlig da. Så går de jo helt til Akershus da, faen. Nå særlig, åja, nå blir det opprøret ganske snart hvis vi ikke gjør noe. Ja, jeg venter litt, venter litt. Ja, skal vi se. Moskva! Ja, nå gir du meg military access, det er bra. Takk skal du ha. Da betyr det at jeg kan okkupere større deler av Novgorod. Men enda som fortsatt er litt problematisk er jo at de har en større hær enn meg. Eller nei, det har de ikke. De angrep med en 8000 her, mot min 7000 her. Likevel vann de så gærlig. Nei, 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 nå okkuperer. Nei, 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 nei. Sverige klart farsken med å ta Cola fra meg. Faen, altså. Hva skal vi gjøre da, da? Det var det som oppdraget mitt. Ja, nå kan jeg bare drite i oppdraget, da. Nei, steike. Hvorfor blir vi knust så gærlig, da? Nei, vi får bare avslutte krigen. Det er jo ikke noe. Vi klarer jo ikke å vinne det her. Hva vil du gjøre for å force to give? Nei, herregud. Du skal ha så mye du gjør for at vi skal avslutte krigen. Ok. Nå må jeg ta opp noen lån her. For å avslutte krigen. Ja. For, nei, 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 nei. Seriøst, blir vi knust av Novgorod?
Oh, ja. Selvfølgelig kongen vår død. Og vi satt ikke en ny general, en ny leder. Åh, det går an å være så dum. Det går an å være så dum. Det ikke rart at herren vår blir knust når vi ikke har en general. Det jo liksom... Nå... Forsken, altså. Og nå blir vi knust. Vi fikk bedre med en to-stjerners general til og med. Og nå blir vi knust. Nå ble vi helt totalt knust. Av Novgorod. Herregud. Det går an. Sånn er det når det er lenge siden man har spilt. Det er jo 4. Det er jo andre gangen på sikkert 6 måneder etter å spille det her. Ah, jeg var så god det her en gang. Ja, vi lager en ny her. Tar opp lån som faen bare hvis vi må. Så prøver vi på nytt. Vi fikk faktisk en veldig god general. En to-stjerners general. Med 3 i sjokk. Noe som veldig bra. Så det gikk over ennå, så. Det gikk over ennå. Langt derifra. Vi må bare... Nei, hei, du... Jeg skal faen ikke gi meg da, ass. Nå se her. Der, nå kommer den igjen. Nå kommer den igjen. Faen, jeg satt farten litt for høyt. Vi er på 6, de er på 7-7. Vi får en her der nå straks. Vi tar også... Tar opp et lån. Sånn at vi kan bygge... Enda flere. Sånn. Oi. Nå snudde den bedre med. Og nå skottet den fabrikert i claim og på orkene igjen. Det er ikke bra. Det er ikke bra i det hele tatt. Men ja, de sliter med opprør nå, Gorod, så de kan ikke være så veldig lenge. Nei, vi skal ikke gi oss. Skal forskeren ikke gi oss. Nå kan vi sette en national ID, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det med en gang. Nei, jeg tror ikke jeg skal gjøre det med en gang. De er i mountains, det er ikke bra. Faen, man har en 3-sjokk-general dem også. Det var jo jævla dumt da. Pillage Finnmark. Tar den da. Det er bare det at denne polakken må komme seg opp hit først.